Kim André Strømsnes fra Jørpeland, hva fikk deg til å velge fotballinja på det? Nei, det er sånn, først er det jo her inne på stranden, og så har jeg hørt at det er jo nytt og spennende, så jeg passer det jo med fotball og sånne ting. Du spiller på Stål? Ja. Hva ambisjoner har du? For først da ble jeg helt skadefri, og så kommer jeg så langt som mulig. Du er på A-laget? Ja. Hva har du lært på skolen? Hva jeg har lært? Ja. Nei. Har du utviklet deg? Jeg har utviklet meg som fotballspiller. Det har jeg jo. Nei, ja. Det har jeg. Ok. Mm.